tusen takk, Therese. Tusen takk. Ja, neida, det går under navnet Karbonknut da. Og det jo det at når jeg kommer så vet jeg jo hva agendaen da det lavkarbon. Sånn. Og så heter jeg Knut, så det liksom, ja, nå kommer Karbonknut. Når jeg tok over som energileder på norsk sokkel, så var det veldig tydelig. Innen 2020 så skal vi ha redusert utslippene våre med 1,2 millioner tonn CO2. Jeg tenkte at nå har vi liksom fått en stor utfordring. Vi skal produsere det samme som vi har gjort tidligere. Vi skal bare bruke mindre energi. Når vi bruker mindre energi, så slipper vi ut mindre CO2. Og vi begynte da også å si som så at ok, nå har vi fått en utfordring av ledelsen. Nå må vi dele den på hele norsk sokkel. Så nå er vi avhengig av at alle løfter i flokk. Vi skal være åpne for alle tiltak. Ingen tiltak for små. Sånn at alle føler at de får bidratt. Alle føler at deres innsats betyr noe. Og den måten å bryte det ned på, at alle var veldig klar over hva som var forventet av de, det har gitt gode resultater. Sånn at det 2020-målet som vi fikk da på slutten av 2015, som da virket veldig tøft, det nådde vi allerede nå i slutten av september nå i 2017. Vi har nå kuttet utslippene med 1,2 millioner tonn. Det tilsvarer 600 000 diesel- eller bensinbiler. Så Gullfaks har gjort en veldig god innsats. Men det jo kanskje at målet var for tamt. Men det kan man ta igjen på neste år, vet du. I en norsk setting så slipper jo Statoil ut CO2, så vi anerkjenner at oljeindustrien er en del av problemet. Men det jo akkurat derfor det så viktig at vi har gode målsettinger på å redusere CO2. Vi har hatt et tøft mål på CO2-reduksjoner som vi har nådd med 1,2 millioner. Vi har satt oss ytterligere mål om nye 2 millioner tonn frem mot 2030. Det et ganske tøft mål. Og det mener vi, der vi nødt til å være. For vi ønsker å vise at vi virkelig bidrar til å ta ned utslippene.